Variasjon i arbeidsmetoder og bruk av digitale ressurser og læringsverktøy kan bidra til motivasjon og aktive elever, mestring og tilhørighet. I Lumio finner du verktøy og funksjoner som kan fungere som et hjelpemiddel til å ivareta fellesskapet og den enkelte elev. Visuelle verktøy kan støtte elevenes faglige forståelse og fungere som et nyttig hjelpemiddel i prosessen med å tilpasse undervisningen til den enkelte elev. La elevene interagere med innholdet, konkretisere med visuelle virkemidler og la elevene oppleve det faglige innholdet gjennom interaktiv simulering. Lydinnspilling bidrar til å individualisere undervisningen og skaper variasjon som kan virke motiverende. Elever som har nytte av muntlig oppgaveinstruksjon eller lesestøtte, kan lytte til lydopptak eller ta i bruk engasjerende leser direkte i Lumio. Legg opp til mindre tester for å motivere og skape engasjement. De kortsiktige målene blir tydelige for elevene, og elevene får hyppige tilbakemeldinger på hva de mestrer og hva de trenger å jobbe videre med. Med spillbaserte aktiviteter kan du enkelt lage oppgaver for repetisjon, pugging, refleksjon og samtale. Gjør den digitale undervisningen interaktiv for å fremme motivasjon, tilhørighet og mestring. Prøv det gratis på loom.io.